Okay, back to game. Tidlig på morgenen, åt, vi må sove. Hver gang går vi det. Det er magi. At hver gang jeg starter en episode, så blir det natt. Og der borte til venstre ligger det store slottet. Og her nede skal vi nå lage et hus. Det blir et mer konvensjonelt hus. Så, nei, det er for nært, det er for nært. Vi kan ikke komme rett inn i huset når vi kommer opp trappen. No. Vi må tilbake dit. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og da er det 5 imellom, hvis jeg gjør. Så, sånn. Gjør ikke det, altså. Kan vi se. 1, 2, 3. Ja, det blir der dør. Det gjør det ikke. Jeg må ha det lenge bort. Jeg må ha det her bort. To til. Sånn, og så nedover her. Det spiller ingen rolle, egentlig. Vi kan gå helt der ned. Og vi kan gå... Hallo. Over der. En over der. Sånn. Yes. Det er starten på et hus. Sånn skal starten på et hus se ut. Sånn skal det ikke se ut. Sånn kunne det også sett ut. Det er tidlig om morgenen på en søndag. Og folk sover og alt det greiene der. Og her skal vi bygge et hus. Men, hva skal vi bygge det av? Nei, vi skal ikke lage et bjørkehus. Vi må ha faktisk et. Vi må faktisk ha et eikehus. Nei, jeg hater eikehus. Jeg liker ikke eikehus. Men... kan ikke begynne å vase med spruce sammen disse her. Nei, vi må gjøre det på den konvensjonelle måten. Vi lager eikehus. Good old eikehus. Før var alt eikehus. Nå har vi nok. Og så skal vi bygge der. Og der. Og her skal vi se. Her blir det her hadde jeg tenkt at vi skulle ha egentlig hadde jeg tenkt vi skulle ha glassvinduer denne veien, men da kan vi ikke ha sånne bjelker i hjørnene. 1, 2 3 og der i midten. Yes. At vinduene må opp. For dette ble plutselig et golv. Kan vi se. Det var en pletting, et platå, og det ble et golv. Og der var det feil, ja. Ja, ja, ja. Det er tidlig på morgenen. Det er veldig tidlig på morgenen. Så jeg må ta inn der hvor han hører til. Fordi det er så tidlig på morgenen, så ble det litt grann feil. Sånn skal vi ha det. Døra, skal vi ha døra? Det blir jo ikke vindu den veien som burde hatt vindu. Nei, da får det være vindu den andre veien. Skal vi se. Og så må vi ha klar disse her. Nei, de har jo tatt vekk de. Ja,
vil ikke ha noe klar der. Men på denne siden må det være vindu. 1, 2, 3. Her vinduet. Det gikk han. I knew that. Skal vi se. Huset står heller ikke rett på den trappa som ikke står rett på den brua. Vi har med andre ord en. Sånn skal den være. Og den ikke på midten, for der telte jeg feil. Dobbeldør. To av vindu. Alt ser ut til å være i orden ellers. Men det huset må ha en opp til. Da må jeg ha. Og jeg har alt for mye dirt her. Alt for mye dirt. Skal vi se. En gang til opp. Sånn, og så opp der, og sånn. Nå skal jeg klare å... Nei, jeg klarer ikke å gå rundt. Det er jo tre her. Ja, ok. Her klarer jeg det. Jeg klarer ikke å hoppe tre. Jeg kunne være tøff å prøve. Det gikk ikke. Samme det. Jeg prøvde. Du er en helt, for du har prøvd. Hvis du ikke har prøvd, så er du en... Pysa, eller rettere sagt, du er et intelligent menneske. Skal vi se. Frykt er konsentrert intelligens. Det er ingenting som er så klart og tydelig bevis på intelligens som frykt. Ja, nå må vi ha en prat med... det blir et litt høyt hus, for her oppe her, så ligger det enda mer. Enda mer eik. Kom igjen. Kom igjen, eik. Det blir ikke mye igjen av deg etter at jeg har vært rundt og samlet opp alle. The log man, skal vi se. Stubbemannen. Kubbemannen. Det var ikke farlig. Det var et esel. Et fritt godt esel nede i en bakke, og det var det et
Det hadde jeg plass til, skal vi se. Det var en eik. Men jeg trenger mye mer eik for å komme rundt det. Skal vi se. Nå skal jeg ikke si skal vi se, men jeg skal se. Jeg skal lene meg fremover og se hvor eikene har blitt av. Her er det bare, der er det eik. Ok, det ho, her er de gigantiske teite eikene i skråningen. De kommer til å drive meg fra vettet. Hvis jeg har noe. Hvor ble det av stammen her? Der borte. Ah ja, det var ikke så stort. Hvor mange har jeg nå? 25. Ok. Men det blir natt. Det blir natt. Frem med senga igjen. Sånn. Det er mørkt ute. Det er litt nifst å være ute. Jeg spiller Minecraft midt på natten, men ok, noen ganger er det sånn nok. Det er derfor jeg snakker så lavt. Det er så masse sovende folk her. Jeg skulle ikke tro det var mulig med så mange sovende folk på en søndag. Her er det alldeles utilgjengeligt og fullt av svære. Hva har jeg gjort? Der er det noe. Ja, ja. Ok. Det er ingen grunn til å bekymre seg for det, men jeg har sovet. Nå skal jeg lage et helt vanlig, gammeldags, konvensjonelt hus som dette. Og da skal vi gjøre, hvor er det de skal være henne da? Og jeg har for få. Jeg er for late, jeg har for få, skal vi se. Sånn er det jo det da. Sånn er det blir. Oi, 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 oi. Men vi kan gå opp der bortover. Skjeften. Dette som bygger bro, men jeg har for lite eik. Jeg skulle ha hakket mer eik når jeg først var i gang. Skal vi se. Vi kommer et lite stykke da. Sånn. Kommer et lite stykke. Kom her. Sånn, ja. Skjeften. Se. Ja, ja, ja. Det blir der hus og alle slags merkelige bygninger rundt og rundt i verden. Nå var det slutt. Ok. Da må vi altså ha mer. Men det var ikke noe eikeskog her oppe, egentlig. Det var en masse med saplings. Der borte er det eikeskog. Men man er på brua. Der ser du, vi får alltid bruk for en bru. Ned en trapp og over en bru. Og det er tidlig. Tidlig på søndagsmorgen. Og folk driver og sover og skal ikke forstyrres, og jeg skal hogge ved. Jeg hogger ved så stille som jeg bare kan. Det var et veldig lite tre. Det bare så så dille ut. Kom igjen. Sånt. Dette er et marerittre, ja. Det er flott, det. Ikke bare er det vanskelig å få tak i veden her, men han detter ikke ned.
I'm dette på en masse med greiner. Og fordi at jeg får vekk alt tre, så dette greinene ned, og så blir ven liggen oppå der til han råtner. Skal vi se. Her var det forferdelig mye tre for en mann som egentlig spiller Minecraft alt for tidlig på morgenen eller alt for sent på natten. Men det ble noe litt da. Og det ble mange sånne. 35. Ja vel. Vi prøver oss med 35 mer. Jeg kan bare plante litt. Men jeg trenger ikke plante så veldig mye. For jeg har ikke tenkt at jeg skal gjøre veldig, veldig mye ut av å bygge med eik. For det er fryktelig kjedelig materiale. Men ok, nå holder jeg på med det. Her, for eksempel, holder jeg på med det. Har jeg en dirtlift? Nei, den er der borte. Da lager vi en ny her. Ok. Sånn. Altså, her oppå en digertopp skal det ligge et av de mest synlige husene, og det skal være i eik. Det pleier ikke synlige hus å være. De må være spesielle. Men det spesielle med dette huset er at det er ikke spesielt. Dette er et tradisjonelt hus, og man har 22 igjen, og det kommer til å gå bra. Sånn, se. Det betyr at vi trenger enda litt mer enn det har vi. Ganske mye av. For vi må ha noe oppå der. Sånn må det være. Og sånn må det være. Sånn. Klava. No more dirt lift. Hva gjør vi nå? Det vi ikke gjør er å begynne å lage tak. Da skal vi se hvordan det ser ut dette her hvis vi ser det fra en helt uventet synsvinkel. Og snakke med et esel. Der oppe ligger der en helt uferdig hus på en sånn et platå som må bli mye større. Ser du det? Det platået må bli mye større. Og mer enn det kan vi ikke få gjort i dag. Se. Vi skal gå ned her og se på det huset. Wow! Nå begynner ting å bevege seg også her på morgenene. Det er mørkt ute. Jeg tror faktisk at huset ligger omtrent midt på brua, men ikke på den. Men ikke på trappa. Veldig rart, ok. Vi får bare ha det sånn. Og så får det bli et hus oppe der etterpå, og så må det bli en mye større pletting, og så må det bli et lite tårn. Men det kommer tilbake, det har det bra.